President, denne debatten dreier seg mye om hvilke poster som går opp, hvilke poster som går ned, og hvem som flinkest av partiene til å bevilge penger til gode formål. Det hører jo naturligvis også hjemme i en meningsbrytning og klargjøring av alternativene i norsk politikk. Men la meg likevel begynne med en litt annen ende, og kanskje en litt mer samlende linje enn det komitélederen valgte å innlede debatten med. For selv om vi er uenige om mange av virkemidlene, så er det et enstemmig storting som står sammen om viktigheten av å sikre alle mennesker i Norge, uavhengig av sosial bakgrunn, en god utdannelse. Det handler ikke bare om at høy kunnskap i befolkningen er viktig for nasjonen Norge i en stadig mer globalisert verden. Nei, president, det handler først og fremst om å gi mennesker frihet, trygghet og selvstendighet. Utdanning er så viktig fordi kunnskapen du har kan ingen ta fra deg. Det du har lært er bare ditt. Den som besitter kunnskap har også et verktøy som kan brukes og som man kan bære med seg hvor enn man går. Med kunnskap har du selvstendigheten og friheten til å kunne bestemme over ditt liv, og du har en trygghet for at du ikke er avhengig av andre for selv å brødfø deg og dine. Derfor er også utdanning et veldig viktig forsvarsverk mot fattigdom, undertrykkelse og maktkonsentrasjon. President, med det som bakteppe er det all grunn til å glede seg over kunnskapsbudsjettet vi skal vedta i dag. Selv om mye er bra i norsk skole, så vet vi også at på tross av god ressurstilgang og at mange piler peker i riktig retning, lærer ikke elevene nok. Vi trenger derfor en politikk for at flere skal lære mer i skolen. Så er det slik at vi kan sitte her og vedta mål, lover og bevilgninger. Men det er altså ikke vi som kan gjennomføre politikken. Dersom vi skal sørge for at flere elever lærer mer i skolen, må vi satse på at de kunnskapsarbeiderne som hver eneste dag underviser i klasserommet, retter prøvene, følger opp elevene og snakker med foreldrene. Et av de viktigste fellesløftene de fire ikke-sosialistiske partiene sammen ga før forrige stortingsvalg, var å satse på den faktoren vi vet er viktigst for at elevene skal lære mer, nemlig læreren. I alt for mange år hadde lærerne ventet på det løftet de så lenge hadde etterspurt, nemlig et etter- og videreutdanningsløft. Den forrige regjeringen finansierte økningen i videreutdanning i stor grad ved å kutte i etterutdanning. Å gi mer til en gruppe ved å ta fra den samme gruppen på en annen post er ikke å satse, det er å flytte. Det blir som å miste teddybjørnen sin for så bare å vinne den samme bjørnen tilbake på basar. Vinninga går opp i spinninga. I dag så vedtar regjeringen sammen med Kristelig Folkeparti og Venstre et forslag om å bevilge over 1 milliard kroner til etter- og videreutdanning av lærere. Det er tre ganger så mye som det de rødgrønne bevilget i sitt siste budsjett. President, Høyre tror ikke at mer penger automatisk gir resultater. Derfor er det ikke likegyldig hva pengene brukes på. For oss er det klart at både før og etter valget at lærerne skulle prioriteres. Derfor er det også med en viss overraskelse at jeg har registrert at Arbeiderpartiet har kritisert de fire samarbeidspartiene for å bruke for mye penger og tid på etter- og videreutdanning av lærere. At vi prioriterer dem simpelthen for høyt i den offentlige debatten og i budsjettet. Det begynner å bli klart hvorfor regningen for videreutdanning av noen lærere under den forrige regjeringen ble finansiert av kutt i etterutdanningen til noen andre lærere. Det var ikke en tøff prioritering som måtte gjøres, det var et politisk valg. Det måtte et nytt flertall til for å sikre lærerne løftet de har etterspurt. Det håper jeg bemerkes også ute i skolen. President, Høyre og Fremskrittspartiregjeringen la frem et offensivt utdanningsbudsjett, og når de fire ikke-sosialistiske partiene satt seg ned rundt et forhandlingsbord for å forhandle om et forlik, ble det offensive utdanningsbudsjettet enda bedre. Dette står i sterk kontrast til et Arbeiderparti som på tross av en skatteøkning på 10 milliarder sammenlignet med samarbeidspartienes budsjett, bevilger mindre på utdanningsbudsjettet enn de fire partiene gjør. De færreste av oss i samarbeidspartiene har mye forhåndskjennskap til det indre liv i den rødgrønne regjeringen, men det tegner seg jo et bilde av at hvileskjæret ikke ble funnet på i hverken SV eller Senterpartiet, men i Arbeiderpartiet. President, etter en forhandlingsrunde som ikke bare ble hopp og sprett og tjo og hei og fire partier som delte seg, så kom man frem til et budsjett som vi kan stå stolt og vedta i dag.